Brynepoddene. Så ønsker jeg hjertet velkommen til en ekstra sending på selveste påskaft, for nå er det seriestart både på Obos og Eliteserien. Toppserien for kvinner har allerede startet, men nå er det Brynestart på mandag, og vi kan også nevne at Sandnes Ulf tar imot Eigersund. Vi har fått besøk i studio av Kevin Knappen og Roger Eskeland. Du får høre hva de har å si om innledningen til nye sesong om litt. Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se i vår nettbutikk på Brynepoddene med www.podbean.com og følg oss i sosiale medier. Ja, man har jo sagt at det ikke er sommerlig at det våre nærmer seg, men nå gjør han virkelig det også. Obos-ligaen er heldigvis ikke så langt unna, og han har fått med. Så du vet, du som hører på, som har introdusert både Roger og Kevin som gjest i dag. Og jeg har lyst til å begynne med deg litt, Roger, med tanke på overgangsvinduet. Jeg har lest en plass at de sier at det tar på en måte tre overgangsvinduer før du er kommet litt inn i ting, og det virker jo litt sånn at det stemmer for dere og din del også, for signeringene har vel bare blitt bedre og bedre. Ja, det er for andre bedømmer, men vi har vel vært med i to overgangsvinduer sånn sett, eller etter jeg ble fulltidsansatt, men jeg var jo også med i 22, så ja, men jeg tror vi har klart å endre stallen på en god måte, for yngren, for å beholde lokale profil og få inn kvalitet i alle ledd. Så dette er jo samarbeid som en gjør på en måte i lag med både trenerapparat og daglig leder, som på en måte vi kjører en struktur på. Så det er jo ikke bare min jobb, selv om at det er jeg som har hovedansvaret. Men føler du at det har vært lettere nå etter dere fikk den kvalikken? Altså, er mekanismen så enkle? Ja, på mange måter er det det. Det blir jo bedre du er det, jo bedre, eller mer attraktiv blir du både for sponsorer, for publikum og samme for spillere. Så det er mer interesse om å gå til Bryne nå, eller det var tidligere. Så må man alltid vurdere det om hvorfor de vil komme til Bryne, og hva type folk de er, og hva type kvaliteter de har, om de passer inn i den måten som vi ønsker å fremstå på. Hvis vi går litt tilbake til de første overgangsvinduene, jeg liker aldri å nevne navn og spillere, for gode spillere kan lykkes en plass og mislykkes en annen plass. Det er litt underkommunisert, synes jeg. Jeg vet ikke hva din tanke rundt det er. Ja, det er helt sant. Og de kan fungere en plass, som du sier, mens andre plasser så vil det være vanskeligere. Det handler om både miljø og litt forventninger, og det er viktig for oss å kunne avklare mest mulig ting før at vi lander spillere, så vi har sjekket av det vi skal sjekke av, og som sagt så må de ha en sabla indre flamme for å kunne komme her til, både for å representere klubben, men også den fotballen som vi ønsker å stå for. Det siste spørsmål sånn innledningsvis, Roger, det er klart du var med å ansette mannen som sitter på siden og Kevin, det ble mye styr og mye snakk med de ville ha en annen inn og sånn, var det litt sånn personlig seier også at det på en måte har lykket så godt, har du kjent litt på det? Nei, absolutt ikke noe personlig seier i det hele tatt, men jeg synes det er veldig kjekt på vegne av klubben og på vegne av Kevin, som absolutt ikke fikk en hjertevarm velkomst, men det handler om å gjøre jobben, stopp for seg selv, og så må man stenge ut det som skjer på utsiden. Det som man ikke får gjort noe med, må man ikke bruke energi på. Det gjelder både som fotballspiller, fotballtrener, sportssjef, daglig leder, eller hva det måtte være, så er det viktig å distansere seg til en viss grad ifra det som skjer ut forbi det du kan kontrollere selv, og så må du bare ha fokus på det du faktisk kan gjøre noe med. Bryntrener Kevin Kappen rekner med at høsten i fjor var kjekkere enn våren for noen år siden. Ja, det sier jo seg selv. Vi landet godt i fjor. Ikke bare resultatene var bra, men altså prestasjonen også ble jo bare bedre og bedre, så det håper vi å bygge videre på. Og stemningen er positiv, så for vår del så handler det litt nå om å ta ned forventningene litt grann nå, for
For vi vet også at vi hadde stang inn i fjor. Det er lag som hadde stang ut, så vi må levere på et godt nivå. Vi må like å stå i prosessen i treningshverdagen og jobbe hver dag for å bli enda litt bedre. Da kan vi ta steg, men hvis vi snakker om det som skjedde i fjor og hvor gode vi var, så blir det vanskelig. Men nå har jeg vært involvert i ting som har skjedd rundt klubben. Når du ser liksom det siste sponsortreffet, at det er en helt annen aura, det er glede, og de ler av alle vitsene du forteller. Det er liksom den mekanismen der. Var du overrasket at det var sånn? Jeg visste jo at det var interesse her, og jeg vet jo hvordan dette fungerer. Nå har jeg vært rundt i noen klubber, men det er fantastisk gøy, ja, for interessen her er stor. Du spiller for mange, og du er trener for mange. Det er mange som bryr seg her. Det er det som gjør det spesielt, og det må også spillerne som kommer til en klubb som Bryne også være klar over hva de kommer inn i, for du blir stoppet på gata, og du blir spurt om det ene og det andre. Du er jo tidligere storkeeper i Bryne, Roger, og du visste jo på en måte disse mekanismene. Har du klart å på en måte gi de forberedt at det er sånn? Var det bare vent til vi begynner å vinne og begynner å lykkes, så blir alt så mye bedre? Ja, du kan ikke vente, men du må jobbe for å oppnå ting, og ja, Kevin sin CV var bra, Kevin sin profil var bra, så jeg var veldig trygg på at det skulle gå veldig greit. Så er det aldri garanti for noen ting, akkurat på likt som jeg snakket om spillere, så har jeg ikke garanti. Og Kevin reiste ned her med familien, men de første månedene alene, og det er sånne ting som må spille inn. Altså, sitter du alene med ting, så er det annerledes eller du sitter og kan dele det med familien under middagsbordet. Så det var en tøff første del på både sportslig og klubben var i den fasen de var i. Men så har vi bygd stein på stein, gjort det på den jerske måten, og det har funket veldig, veldig fint. Og jeg tror både Kevin og klubben og supportere og sponsorer er fornøyd med hvordan tingene stiller seg i dag, og det er det viktigste at klubben går fremover, og det er kjekt å være med på. Jeg har lyst til litt innom det til Kevin, for i sommer, når det gikk litt sånn, var litt sånn usikker, så ba du Roger på en måte å være litt mer synlig og ta av litt av press. Så fortell litt om den dynamikken der er rundt i toppklubbene på akkurat det. Ja, nei, det er jo litt sånn når vi hadde vel en ganske mørk, en mørk periode der. Det var 4 seriekamper, og så var det en cupkamp som det gikk ganske tungt i, og det var... Det ulma litt både her og der, og spesielt da hos våre hjemmesupportere. Så da handler det om at vi viser at vi er et lag, og at vi står sammen da, og da handler det om å samle spillerne, lederne, og da er det ikke bare jeg som trener, men også ha en sportsjef, ha en daglig leder, og at vi kommuniserer rett, og at vi står sammen i den prosessen, og det var det ingen tvil om, og det var veldig bra, og jeg tror vi har kommet styrka ut av det, eller jeg tror vi er helt sikre på at vi har kommet styrka ut av det. Vi har et mye bedre samarbeid nå, og men det er litt sånn at du må møte litt motgang, og du må kjenne litt på det, og det er først da du har muligheten til å vokse. Men var det også litt utfordring med at det var så mange nye roller, nye dagleder, nye markedsjef, nye sportsjef, nye trener, alt var så nytt? Nei, men det er litt... Altså, som trener så ofte så står du ganske alene. Og spesielt når det går tøft, så er det noe du helt klart føler på. Så da var det viktig for meg også å føle at å lufte det jeg hadde da med de rundt meg, og fortelle sånn og sånn føler jeg at situasjonen er nå, og jeg trenger hjelp med dette og dette, er dere med meg på det, og så finner vi veien videre, og det synes jeg vi løste på en god måte.
Litt sånn inn mot neste, eller denne sesongen nå, Roger, der er jo kommet inn en del spillere med Christian Haaland. Nå skal jeg se her med Lars-Erik Sødal, ble jo permanent fra Viking. Arne Gunnes gikk motsatt vei til Levanger. Jakob Steffensen, nye danske. Jon Helge Tveita inn, Oliver Rotvig er ut, og der er en Louis Gørlis, ja. Kan du fortelle litt om hva det Bryne får med disse spillerne som kommer? Ja, han får unge spillere, sultne spillere, som har lyst til å bidra til at klubben skal utvikle seg, og de har veldig lyst til å bli best mulig selv. Og det, den kombinasjonen er veldig fin. Så Christian selvfølgelig, som er yngst, 16 år, har hatt en fin utvikling under vinteren, og kommer garantert til å få OBOS-minutt allerede i år, i en alder av 16 år. Jakob har gått en god skole i FCK-systemet. Veldig gode referanser på han. Har et lass av landskamper, har vært kaptein. En fin type som kommer bort her. Louis Gørlis, samme, har gått en god skole i Hoffenheim. Spilt Champions League-semifinale som ungdom. Var med to opprykk med to ulike lag, ett i Tyskland, ett i Holland, men vil på fart på karrieren igjen, vil spille, er sulten på å få minutter. Tveita hatt en veldig fin karriere i Brann, Sarpsborg, og hatt litt motgang i Start, men han også var kjempesugen på å få dette til, har lyst til å komme tilbake til Bryne, har gode minner for Bryne, vet hva Bryne står for. Blitt kjent med Kevin gjennom vinteren, jeg tror vi har fått inn unge, sultne spillere, og også en med erfaring i tillegg. Jeg tenker på utlån av de eksisterende. Jeg vet også, det å gå inn på navnet er jo ikke alltid like enkelt for deg heller, men er det noe, en modell dere ser på det også, og på en måte låne og leie ut eventuelt? Ja, det ligger absolutt inn i vårs modell, og det beste eksempelet er kanskje Tobias Guddal, hvor han ble lånt ut først et halvår til Notodden og var med å redde deg, og så gikk han på et nytt lån igjen til Levanger og var med, og ja, de vant alle kampene så lenge han var der oppe, og så spilte han så godt at han var klart inn i vår elver, og da var tid å hente han tilbake, og det var avtalen hele veien med Tobias. Når du er klar for å spille i elveren til Bryne, da kommer du tilbake. Så er det ikke alltid du treffer like godt, men det er jo en suksesshistorie, og han befinner seg jo nå i Nederland og skal spille mest sannsynlig sin første landskamp nå i morgen, så det er veldig, veldig kjekt. Men det også viser jo at han har vært tålmodig. Han gikk jo ned til Notodden, altså ned på nivå på Levanger. Så det er liksom, hvis du er 18 år og ikke spiller i OBO, så er det allikevel mulighet. Kjempeviktig å ha tålmodighet, og ikke på en måte se på det som en nedtur, men du skal få erfaring til å spille på et høyest mulig nivå. Og å spille i andre divisjon i Norge er absolutt et bra nivå, som ikke skiller så mye opp til OBOS-ligaen, i hvert fall ikke i de beste lag, og ikke i enkeltkamper. Så det var veldig kjekt, men det krever mye av spillerne også. De skal komme inn i et nytt miljø, de skal passe inn i en ny garderobe, de skal klare seg selv på en annen måte. Og det er ikke alle som klarer det så fort som eksempelvis Guddal har gjort. Vi nevnte dette med overgangene, Kevin. Dette med at Moreira kom inn i sist sommer, som på en måte gjorde at Bryne skjøt fart. Hvor viktig er det på en måte å få nytt blod inn når det lugger litt? For før så hadde du liksom en 16-mannstropp i januar, og det var den samme i desember. Det er jo lenge siden de tidene var sånn. Men hvordan er det deg for trener og på en måte få nye spillere på en måte hele veien? Nei, det er vi jo godt kjent med. Det skjer i alle klubber, og det gjorde vi jo første år i Bryne også, eller første år jeg var her. Så jo hentet vi to spillere da til sommeren, og det var Aksel og Hatlol. Så det at vi kan gjøre grep til sommeren, kjempeviktig. Få inn noen nye stemmer, få inn noen som vi vet har kvalitet.
Og det spisser konkurransen. For da har vi også egne spillere da, kanskje som har fått litt for lite minutter da, som må gå andre veien eller må se på muligheten andre steder, og kanskje har gått seg fast hos oss. Så det, den troppen som står der nå, det er ikke sikkert den står der i desember. Det kan nok være noen inn og noen ut. Nå har jo Kajtoft vært skadet ulykksalig ganske lenge. Nå er han i full svev igjen, og jeg vil spørre deg, som ikke er keeper, Kevin, hvordan ser det ut? Nei, Anton ser bra ut. Det gjør han, og det... Så konkurransen der, den er god. Nå har han og Igor stått de fleste kampene og delt på det. Og så har vi Sem også som står som tredjemann der, som nå har hovedarenaen sin da på Bryne 2. Men de tre danner jo et keeperteam, og den beste skal stå. Igor hadde en fin avslutning på sesongen i fjor. Han har fortsatt på det samme nivået, ser bra ut, og så vet vi potensialet til Anton, og jeg synes jo også han ser bedre ut uke for uke. Sånn du nevner Igor der, når man var innom det, der hadde han en fantastisk høst, og du er også keepertrener. Jeg vet du ikke vil ta æren, men hva er det dere på en måte trent mest på for å få han der han er nå? Ta ballen. Stå der ballen kommer. Nei, men det en jobber med mange ulike ting hele veien. Men det viktigste er å prøve å få ut det beste av hver enkelt. Det er ingen som skal bli like noen andre, men du skal gjøre hver enkelt best mulig. Så vi snakker mye, diskuterer mye, ser mye situasjoner, og så handler det om å ta læring der også, som med alt annet ellers. Så det er ikke noe fiksfakseri. Så et godt lag gjør selvtillit, og det gjør det for keeperen også. Gode prestasjoner, gode selvtillit, og så spiller de av og til litt døve evne, og det liker vi godt. Nå er det jo start i første seriekamp, og dere som er kollegaene, når du ser Sindre Kjelmeland for fyken før i media før han får mest sagt for å vite det selv, du går på pro-lisenskurs som er en kurs. Det er jo ganske brutalt, og den Karlsklubben der, vet dere overhovedet hva dere møter i første seriekamp? Ja, vi vet nok sånn noenlunde hva vi møter nå, og det har jo roet seg litt grann, men det har vært tøffe tak der over lang, lang tid, og det også Sindre ble utsatt for, det er jo, ja, det er ganske syke greier, og nå vet vi jeg ganske mye, så, men jeg tror han er på et bra sted nå. Nå er han i Sverige, i IFK, men det, hva Start kommer med, og hva vi kan forvente oss der, det tror jeg fortsatt er et bra fotballlag. De har en god elver, de har beholdt en bra stamme, så får vi se da om Karadas får skikk på det, og kan ta det enda litt videre, for det har jo vært litt turbulens, og så må det klare da å holde den støyen ute og prestere som lag. Jeg tror tre poengene må komme inn fort der. Nei, for jeg bruker Start og Sandesult for eksempel. Det er Assar som trente Brand 2, Thomas Breira som trente Viking 2. Begge gjorde det bra med toalag og kom inn i på en måte litt kaosklubbet. Er det som du sier at de må prestere med en gang, treneren, og få tre poeng, eller så begynner det å ulme, tror du det? Nei, jeg tror for å få arbeidsro, så tror jeg det, resultatene bør komme ganske fort når situasjonen er som det er i klubben der nå. Da. Men det er ikke mitt hovedfokus, altså, de får gjøre akkurat som de vil. Jeg var ganske misfornøyd med at vi ikke fikk spille kamp der nede i kvaliken, som vi burde ha fått gjort, så... De får feie for egen dør, og så får de komme med det de har, og så skal vi gi de hard kamp her, det er helt sikkert. Du er ikke så opptatt av motstandere, men det er også litt videre til neste spørsmål. Det er klart du har en Obos-liga som er ganske beintøffe med lag som Kongsvinger, Vålerenga, Stabæk, Sogndal, vet vi ikke helt hvem vi kommer med. Er det sånn dere skal ut og dominere også på bortebane, eller skal dere gjøre noe med den bortestatistikken som var litt så der?
Ja, vi ønsker helt klart å forbedre den, men målet vårt er jo ikke sånn i utgangspunkt å dominere bortekampen, men vi håper jo, og vi har et mål og et ønske om å vinne retten til å spille, som vi kaller det, og da handler det om å gå i krigen og ha på seg arbeidsklær og arbeidshanskene og gjøre den drittjobben først. Det er det det handler om. Og gjør vi det på en riktig måte, så vinner vi også retten til å spille. Da får alt andre komme etterpå. Så du ser litt i fjor på de bortekampene, så var det 10 tap, 4 seire enn du har gjort, og noen av tapene var for så vidt greie, noen av seirene var litt heldige. Og hva vil du si er den største utviklingspotensialet på bortebane? Nei, hva skal han si? Nå var vi fantastisk bra hjemme i fjor. Bortestatistikken, hjemmestatistikken året før, den var ganske lik. Så det er ikke noe ulempe for oss å spille borte. Så jeg tror det er litt tilfeldig at den var som den var i fjor. Og nei, hjemme så er vi gode til å score først. Få føringen i kampene. Så det er litt det handler om der på utebane også. Og så vet vi nå at vi har god kvalitet i alle ledd, og vi er et bedre lag i år enn i fjor, så det er ikke sånn at vi frykter noen på utebane. Jeg tror vi kommer til å løfte oss der, og det er en fotballbane, det er to mål, og det er 11 mot 11. Men klart, nå skal jo vi som driver en podcast være lure og være litt småfrekke, for det er klart, det er det også sånn at du tror du er bedre enn du er, og så får du noen på trøyene på bortebanen. For det er liksom, du ser Obos, det er veldig mange dårlige bortelag, ser det ut så. Ja, det kan det se ut som. Og så har vel en sammenheng med at noen lag er ganske mye sterkere hjemme da. Det er det jo også. Så. Men vi føler på ingen måte at det er vanskelig å komme bort da. Vi har et bra opplegg, vi har reis, mat, alt dette er bra, vi har ingenting å skylde på, og vi er godt forberedt når vi reiser ut, så jeg frykter ikke det i det hele tatt, og jeg tror vi kommer til å gjøre det en klart mye bedre bortesesong nå. Hva sier du? Er du enig i dette, Roger? Ja, absolutt, og jeg telte bare litt på hånden mens vi snakket, altså, vi vant 4, men vi burde i hvert fall hatt 3-4 seire til, utifra hvordan faktisk kampene så ut på bortebane. Så vi er på en god plass i forhold til både reiseopplegg, i forhold til spillertropp, i forhold til alt. Så det er som Kevin sier, jeg tror ikke det er noe hinder for oss å spille borte i det hele tatt. Dette med deg, det må man bare lyse avslutningsvis med tanke på hvor du spiller, dette med det evindelige snakk om gras og heimabanefordel og alt dette. Er det noe i det? Må spørre det spørsmålet igjen. Jeg tror nok det kan være noe i det for et kunstgresslag som bare spiller og trener på kunstgress, så kan det være tøft å komme ut på gress. Det tror jeg. Så der tror jeg vi har en klar fordel av vi har fine forhold, vi er på gress stort sett hele tiden, men vi er også vant med kunstgress. Vi har kunstgressbanen rett ved siden av, og vi spiller hvert år, så spiller vi halvparten av kampene på kunstgress. Men et kunstgresslag, de spiller kanskje bare 2-3 gresskamper. Hvis du går gjennom litt av de treningskampene dere har hatt, Kevin, hva vil du si du har tatt ut av deg? Hva læring har dere gjort? Jeg personlig har alltid syntes det har vært litt rart at det er så ekstremt resultatfokus på treningskamper, men sånn er det gjerne blitt. Ja, jeg synes vi hadde en fin start på treningskampene, de aller første, og da spesielt da med startkampen, første omgangen der borte. Den var veldig bra. Da var vi, så vi ut som Bryna skal se ut. Og så vi bra ut mot Egersund i første omgang der. Og så litt synd at de ble redusert, at vi ikke fikk spille 11 mot 11 hele veien. Men ganske stor kvalitetsforskjell i den kampen. Og så vet vi at også Egersund kan nok bedre enn det. Det er vi fullstendig klar over. Og AGF der nede, en positiv opplevelse. 60 minutter mot FKH, og så synes vi at prestasjonen var for dårlig når vi kommer til kampene i Marbella. Men igjen så klarte vi å løfte oss litt her inn mot Jerv-kampen, da var energien tilbake, og
og det fremoverrettet spillet. Samtidig som vi ser at vi har en del, ja, et par strukturelle ting vi må rydde opp i forhold til vår egen boks, samtidig som vi må ta bort litt nonchalant i enkelte tilfeller på egen halvdel. Er det utfordringer nå at på en måte folk rundt og i og rundt klubben, både media og alle, er positive til Bryne? Blir din jobb nå på en måte å akkurat si det at ja, men det er faktisk en del å jobbe med fortsatt? Ja, det er kjempebra at de er positive for all del, og det er ingen som blir bedre hvis alle er negative rundt, det sier seg selv, og vi skal jobbe på, men vårt fokus er også det da, at vi er fullstendig klar over hva vi gjorde og i fjor, og prestasjonen der var bra, men vi må tenke på også hvor vi skal, og stå og dvele om at ting ser bra ut. Altså det er ganske langt fra ord til handling, og det ser vi ofte i enkelte kamper også, når det vi snakker om, det er ikke alltid det kommer ut. Så vi har en jobb å gjøre, og vi har litt ting å spikke på nå, inn mot seriestart, men det er en bra gåv i gruppa, det er bra gåv rundt oss. Jeg er ganske trygg på at vi skal være på et bra sted, Når serien sparker i gang andre påskedag. Ja, hvis du ser på Bryne, kom jo på sjetteplass i fjor, og det ble kvalik mot start, så ikke klarte å skru på varmen, røyke ut for Kristiansund i runden etterpå på straffespark. Men Roger, det er jo også ganske få poeng ned til en eventuelt nedrykksspøkelse der, så det er jo grassat jevnt. Obos-ligaen er jevne. Det blir han i år også, og nevnte lag som du snakker om, både Start og Sandnes, er kapable til å kjempe om topp 6, og det er helt sikkert det som er målsetningen deres også. Så, og det er det mange som har. Så det er en utrolig jevn Obos-liga med masse gode spillere. Og så handler det om å prestere jevnt over tid, ha et bra grunnspill, og være tro mot den stilen som du faktisk står for. Da har du stor mulighet for å skaffe deg resultat over tid. Og vi vet hvor vi ligger inn i hierarki. Altså vi ligger, hvis vi er blant de 8 beste, så er vi veldig, veldig fornøyde. Og det innebærer ikke at noen ting kommer til å gå lett. Det blir steinhardt for å klare å karre til seg en plass blant de 8 beste, men klarer vi det. En kjempe, kjempe sesong for oss. Nå har jo Bryne vært litt slow starter i all beskjedenhet, men hvordan skal en unngå det i år og så komme litt, få litt plukket litt poeng litt tidlig? Det får vi se om vi klarer, men vi vant jo serieåpningen i fjor hjemme med Kongsvinger, og så fikk vi også et sterkt bortepoeng, men så var det imellom der og etterpå der, så det lygget litt. Men det løste det, så Kevin var inne på litt tidligere, veldig fint oppi, men en bra indre justis i gruppa som tok sitt ansvar og hadde fine diskusjoner med trenerapparatet. Supporter var invitert ned til stadion og fikk bidra med sitt, og jeg tror bare den åpenheten og at folk får lov å ytre sin mening face to face, ikke bare bak et tastatur, det tror jeg var veldig viktig for at Bryne tok det steget de gjorde i fjorårssesongen. Tror du Obos-ligaen i år blir like jevne så tidligere, eller er det noen som ikke er tro mot sin egen filosofi, og at de på en måte kommer til å kollapse, hva tror du? Nei, den blir like jevn, det er jeg helt sikker på. Jeg tror ingen av lagene som kom ned kommer til å være Brann. Det har ingen å tro på. Jeg tror de skal få det tøffere enn som så, selv om de er selvsagt tre klare favoritter, og spesielt da i Vålinga og Stabæk der, som har vært med på dette mange ganger. Ålesund også. Og jeg tror også de som kommer opp, at de også gjennom vinteren nå har sett bra ut, så de også mener og tror det er på et ganske godt nivå, tenker jeg, og kan hamle opp med de aller fleste. Så vet vi at det har vært en hel del utskjeftninger i ganske mange av Obos-klubbene, så jeg synes det er ganske vanskelig å tyde en del av de treningskampene, for det har vært mye forskjellig. Men det kommer til å bli
ekstremt jevnt og tight, så det er viktig det som du var inne på i stad, at vi kommer skikkelig ut fra startgruppa, og det er ikke noen stilkarakterer nå de første rundene, men det handler om å få med seg de tre poengene som står på spill i hver kamp. Men når du vet det, å få et godt grunnspill inn, hvor langt er du fra at du er på en måte fornøyd at nå føler jeg guttene mine forstår grunnspill, og så bygge på etterpå, for jeg har forstått selv, ja. En trener tenker jo på å bygge ut ifra et grunnspill. Nå må du fortelle litt fra. Ja, nei, hvis du ser litt på statistikken da, av de fire kampene vi vant på våren i fjor, så tappte vi ballinnehavet i alle fire kampene. Det vil si vi forsvarte oss inn til seier. Vi vant 9 på høsten, og i 7 av de så vant vi ballinnehavet. Og det betyr også at vi da hadde spillere på banen. Vi fikk jo en hel del spillere friske fra denne tunge perioden. Altså at vi har de beste spillerne på banen, og at også selvtilliten vokser, og at du ikke nødvendigvis må forsvare deg til seieren, men altså vi kan spille inn seieren med ballen i laget. Vi er ikke veldig opptatt av possession, vi skal være fremoverrettet, vi skal ha flest avslutninger, vi skal være oftest i boksen, det er det vi måler oss på, og det er også, der er vi høyt oppe på statistikken, og topp 5 på begge parametre i forhold til andre lag i Obos i fjor. Så grunnspillet vårt har utviklet seg masse, og det så man i fjor høst, og det vil vi bygge videre på nå, men det er ikke der du begynner. Du må få det defensive fundamentet, det må sitte. Det fikk vi da også i fjor med at vi slapp inn 15 mål mindre enn året før, og det er ganske mye. Da kan du også begynne å leke fremover. Du ser Obos-ligende spiller for spiller. Altså, alle har på en måte gode tropper, så det er ikke der så på en måte forskjellen ligger. Jeg tenker når du får inn en Tveita, så Roger inne på, så har vært med på dette før, vært i store klubber, vært der det er et press. Betyr det mye? Ja, det er litt som Roger var inne på her. Altså, vi kan ikke bare hente fotballspillere, for det, vi må vite mer om dem. Takler dem å komme hit, ut på landet, passer stedet, tåler de det å spille foran våre supportere, har de stått i den samme situasjonen i sin forrige klubb, litt sånne ting. Men når du får en som Tveita, som du vet har vært med på litt, men som også er revansjelysten, han har hatt et par tøffe år, det er utrolig viktig, og han har fortsatt flammen i seg, han har lyst til å gi tilbake til Brynefolket da. Så det er en veldig bra kombo og en god signering. Er det noen usikkerhetsmoment i nå, Roger? Ja, usikkerhetsmoment er jo at du kan ikke kontrollere noe annet enn deg selv, så hva de andre kommer med, det vet vi ikke. Det er jo alltid usikkerhetsmoment. Så utover det så tror jeg vi er ganske ok. Du føler deg rimelig trygg på det dere gjør. Det skal holde til en god sesong og en god oppkjøring. Nå er det grunn bare til å vente. Det er bare å vente, men som jeg sagt 100 ganger før, ting kommer ikke av seg selv. Og så Kevin også var inne på, hvis du ikke har på arbeidsselskene, så blir det trøbbel. Så den drittjobben, grovjobben, den må gjøres uke ut, uke inn, for at du skal klare å prestere. Hvis jeg kommer med et punkt her, så skal Bryne ta det siste steget til å bli 3-4 på tabellen 2, så må klubben på en måte enes og dra i samme retningen, dra i det samme tauet. Er det noe med den mekanismen? Samfunnet endrer seg, det er mye meg, ikke fellesskapet betyr ikke så mye som det gjerne gjorde når vi vokste opp. Eller betyr ikke det noe, eller er det bare det viktige å få en gruppe som presterer, der har tro på prosjektet, et godt grunnspill, eller betyr liksom ikke det andre så mye? Det er nok ganske sammensatt, men det gjerne den floskel som vi bruker å dra i samme retning eller i samme tøve, så noe som er enda viktigere da, for å være helt der oppe, det er økonomi. Du har større muligheter til å være der oppe hvis du har den beste økonomien. Og de lagene med best økonomi, de havner stort sett øverst. Og så er det jo selvsagt noe avvik.
Men det er det aller, aller viktigste, at vi klarer å bygge på der, og så handler det om at vi har en, har en sunn konkurranse i laget, at vi har sultne folk i alle posisjoner i klubben, både trenere og ledere som ønsker klubben opp og fram, og det er jo litt den å spille på lag. Så, men økonomi er veldig viktig opp i dette her, og der er vi mindre enn mange, men så vet vi også at det som vi snakker om med litt med inngang, mentalitet, det er jobbene som dreier, altså den arbeidsmoralen som skal ligge i bunnen her, og den identiteten som skal være Bryne, den skal ingen ta oss på da. Men så er det jo det, ikke så langt for å få en god økonomi selv enn en god spiller, for eksempel Moreira, Roger, så kan jo det også ordne seg ganske kjapt. Absolutt, vi bidrar til en god økonomi det også, men så tror jeg over tid så vil jo selvfølgelig spillersalg generere penger, og det er viktig for en klubb som Bryne, og det, vi trenger å jobbe enda mer med egen U-avdeling for å få opp enda flere spillere som skal ta steg, selv om vi må ha mange som har kommet opp gjennom egen stall og spiller rundt om i både Norge og utlandet i dag. Og så er vi veldig takknemlige og heldige som har fått inn Hans Øyvind Sagen som en hærfører på topp, som er veldig, veldig flink å styre klubben i rett retning. Så der tror jeg Bryne har gjort et skup med å få inn Hans Øyvind. Et litt djupere spørsmål, Roger. Når du var og harja på banene, så var det en litt annen tid. I dag så er det mye greie, for å si det sånn. Tror du det er vanskeligere å prestere på toppnivå i dag, eller det var på de tida enda før det? Nei, i utgangspunktet ikke, tror jeg ikke det. Men i forhold til hvordan samfunnet utvikler seg, og hvor viktig det er med likes og den biten der, så kan nok kanskje være at folk faktisk gir seg tidligere, eller det de har gjort før. For at der ligger et forferdelig press i ulike settinger, der de får meldinger i øst og vest som kan faktisk være med å påvirke i negativ forstand. Så i så måte så er det en helt annen verden eller når vi spilte, men utover det så er banen like og ballene like. Men det som skjer på utsiden der, det er litt... litt skummelt og litt veldig annerledes. Ballen er fortsatt rund, for å si det sånn. Hva kommer vi til å se av Bryne i år? Vi kommer til å se et lag som er fremme i skoa, utvilsomt. Det kommer til å være et lag som ønsker å gå i et høyt press. Det kommer til å være et lag som er fremoverrettet i spillestilen. Så... det skal skje ting på stadion. Det skal være mål involvert i kampene. Og et lag som har masse energi i seg. Så sammen skal vi skape bra opplevelser på stadion, og i år også på utebane. Du har jo et lite sånn horn i siden til dommerstanden. Nå har vi jo hatt Daniel Higraff her, som kunne bekrefte det litt sånn off the record. Du har jo et grassat engasjement som er elskverdig å se på, men kan det også gjøre at har du tenkt over det, at det kan påvirke spillere noe negativt? Ja, det har jeg jo, men jeg tror jo man må jo prøve å kanalisere det så godt man kan da, og noen ganger så fyrer man jo opp mest fordi det begynner å bli ganske stille ute på banen, og da trenger man en som setter fyr på det, og det gjør jeg gjerne. Og så er det jo litt i forhold til den dommerstanden, de må jo forstå at dette er viktig for oss da, når de kommer og skal bagatellisere et frispark som da ender i et baklengs, og da, altså det er jobben min, og det er viktig, og hvis de gjør feil, så blir jeg forbannet. Jeg sier seg selv det. Det er lov å ha følelser også, ikke det? Det er viktig. Så vi kan jo komme en oppfordring til dommerstanden. De bør jo, nå har de fem
topplag på herresiden i Rogaland, så det er helt sikkert behov for dommer på trening, og det er kjempetrening for dommeren også, så det ta en telefon til respektive klubber, så jeg er helt sikker på at de aller fleste hadde vært veldig, veldig glad for å finne dommere der, som også får lov å trene og få bli kjent med spillerne og få kjenne dynamikken i treningssituasjonen også. Det tror jeg er vinn-vinn for alle parter. Absolutt, det er et godt innspill, for utfordringer kan jo være, som du sier, at de rett og slett ikke kjenner dynamikken. Ja, det er viktig. Det er viktig selv om noen av toppdommerne i dag har spilt fotball på ganske høyt nivå selv, så er det veldig, eller litt for få av de som har gjort det. Og det å kunne forstå, ja, kjenne litt på temperaturen både i trening og forstå hvordan den dynamikken faktisk fungerer i praksis, ikke bare møtes på søndagen. Det tror jeg er god læring overfor dommerne. Nå må vi ha en litt sånn siste i denne ekstra sendingen på Brynepoddene. Nå er det 1. april, så er seriestart, og det starter, Kevin. Nå er vi i gang, og det er bare til å oppfordre folk til å komme på stadion, og dere er klar? Vi er klare, så, men jeg skal love at vi er klare når vi møtes start. Og keepertrener og sportssjef, han er også klar. Og hva er du mest spennende med i inneværende sesong? Mest spennende på? Det må være om Start tar banene når de passerer oktober, eller om de klarer klarer de å holde banen klar, eller gjør de ikke. Det blir spennende å se. Vi setter umåtelig pris på all støtte, og tusen takk for at du fulgte med i denne Brynepodden, og husk at vi har et VIPS-nummer som er 610828, 610828, og vi skal selvfølgelig fylle både Bryne og Sandnes Ulf og Egersund og Viking og Oilers og alt mulig fremover. Men nå var det fokus på Obos-liga start som er på mandag, og tusen takk til Kevin og Roger som tok seg tid å komme til oss i en hektisk hverdag, for nå er det mye skal gjøres før alt er klart til kickoff. Og tusen takk til du som hørte på. Mitt navn er Øystein Nygaard, en litt forkjølt utgave sådan, så beklager hvis stemmen har bristet litt underveis, men det er sånn som skjer. Og igjen, tusen takk for du hørte på, og vi er til klar med en normal sending neste torsdag igjen. Ekstra sending og Brynepoddene er slutt. Brynepoddene.